Nå skal jeg rette på oppgave, en variant av oppgave 228. Side 56. Vi har en syklist med farta 30 km i timen, så V er 30 km i timen. Og akselererer med, så syklisten sykler i den farta, og så akselererer i 5 sekunder med 2 meter per sekund i andre. Så da får syklisten en akselerasjon på, så det her er startfarta da. Vi har akselerasjon, og da når vi har akselerasjon så snart, så har vi at det er en startfart og en sluttfart. Så startfarta er 30 km i timen. Akselerasjon er 2,0 meter per sekund i andre. Og tida er 5 sekunder. Så ser jeg at jeg har en verdi her som er oppgitt i, som ikke er oppgitt i S-enhet. Det er farta ved 0. Så da regner jeg den om til S-enhet, og da må jeg dele på 3,6 for å gå fra kilometer i timen til meter per sekund. Så jeg får, og så beholder jeg, jeg kommer til å gi et svar med to gjeldende siffra, så da beholder jeg tre gjeldende siffra sin en mellomregning. Så da får jeg 8,33 meter per sekund. Og så er spørsmålet, hva blir sluttfart da? Så det er egentlig en syklist som spurte, kan vi tenke, eller ja. Kjøre med, sykle med en fart på 30 i timen, og så plutselig i 5 minutter gir et lite støt. Så da må vi bruke formelen egentlig for akselerasjon, eller bruke formelen fra formelsamlinga. Så jeg er faktisk litt usikker på om, jeg tror den formelen, jeg har ikke formelsamlinga før meg her, men jeg tror den står i formelsamlinga. V er lik V0, ja, det må den nesten gjøre, pluss A ganger T. Så det blir altså 8,33 meter per sekund pluss 2,0 ganger 5,0. Så det blir altså 2 ganger 5 er 10, så det blir 18, og så beholder jeg bare to gjeldende siffre, så jeg beholder bare 18. Så farta blir 18 meter per sekund. Så vi har altså, han har altså økt, det her blir vel mer, ja, hvis han spurte så er det en ganske, en proffsyklist, for da 18 km i timen, da er han i ca. 60 km i timen. Så han har doblet farta på 5 sekunder. Eller så kan vi tenke at det er nedover bakke. Så at det er det som har skapt akselerasjon.